Vi står i Horten Gjestehavn, og her ligger tåka tett. Du ser Bastøferja bare sekunder før den legger til havna. Og flere småbåter har trukket inn her i ettermiddag, sannsynligvis fordi at de ikke ser noen ting der ute. Og er du ute i sånne forhold uten radar, så er du blind. Vi hører nå at ferja er like ute i tåkehavet. Det er ikke mulig å se den. Og den kan ikke være mange meter ute. Hvor i all verden er den ferja? Der begynner vi å ane konturene. Så vidt. Der ser vi skyggen kommer, og det er ikke mange meterne på utsiden av ferjeleiet. Dette er helt nifst.